Et åpent spørsmål forferdelig vanskelig å vri seg unna. Fordi at du hører med en gang når noen begynner med svada fra et åpent spørsmål. For da de borte fra det med en gang. Men i de lukka spørsmålene så har de teknikker som gjør at det høres ut som et svar. Og du tror at det et svar. For du hører jo ikke etter. Du står der og noterer og tenker på det neste spørsmålet ditt. Ikke sant? Og det høres ut som et svar. Og så kommer du hjem og så sier det ikke et svar. Det rett og slett, de har brukt en teknikk på meg. Blir ikke dette fryktelig dyr strøm? Ja, det kan du si, men nå det to hoveddrivere for dette prosjektet. Det ene å bidra til teknologiutvikling for flytende, som vi tror blir en veldig raskt voksende industri globalt, med store muligheter både for oss og andre. Og det andre jo at dette gir vesentlig bidrag til å redusere CO2-utslippene på norsk sokkel. Så har vi også sett på andre muligheter. Jeg så et eksempel, liksom ferskeste eksempel som jeg har sett på kraften i et åpent spørsmål, så jeg her i forrige uke. Og jeg viser dere dette eksempelet for, ikke for å vise at poenget å liksom få et intervjuobjekt nærmest og liksom gå i svart, men for å vise dere kraften i et åpent spørsmål, hvor utfordrende det med et åpent spørsmål, og hvor vanskelig det å liksom danse unna. Ett av intygen skulle Salins förre livvakt använda när han försökte köpa en bostadsrätt i Saltsjöbaden. Mona Salin var själv och tittade på lägenheten. Varför var du det? Jag tyckte det var en väldigt spännande lägenhet. Väl, du fick kanske inte svar, men detta är ju då svada som kan brukes til noe. For det er helt åpenbart at her det fortsatt noe. Og det vel også en journalistisk oppgave å spa fram. Hvis ikke du kan få liksom to streker under svaret, så kan du i hvert fall få fram spørsmålstegnene. Og det gjør du da med et åpent spørsmål, ikke et lukket spørsmål.